hos Jakobs I dag, fordi Tomra feirer 50 år, og Jakobs fikk faktisk den tredje første pantemaskinen for 50 år siden installert her. Så det Tomras eldste kunde. Vi installerte en prototyp hos hans kjøpmannsvenn, og da vi skulle installere den 2. januar I 72, så var Kolbjørn Jakobsen med og installerte, og fikk se at dette fungerte jo på en helt annen måte enn det han var vant til. Så han bestilte en maskin av meg der og da. Men så var det som Kolbjørn Jakobsen alltid var. Det passet ikke, fordi at kundene kom alltid først, og vi måtte ikke komme inn I butikken her og ødelegge opplegget for kundene. Så du må komme om en uke, og da skal du få lov å installere. Og da ble han egentlig nummer tre, men han var den første kunden. Vi drømte om å bli store. Det gjorde vi. Jeg husker godt at etter at vi hadde fått den neste generasjonen Tomra, så begynte vi å drømme om dette måtte kunne bli en milliardbedrift. Og når jeg nevnte det for noen, at vi skulle lave en milliardbedrift, da fikk jeg bare rolig nå, Petter. Rolig nå. Men det ble det jo. Vi hadde jo noen friske visjoner. Ja, de var så populære at de butikkene som hadde panteautomater, de fikk jo alle tomflaskene. Så vi fikk jo mye mer flasker enn jeg hadde drømt om. Her på Jakobs har vi installert to stykk Tomra T9 med multipack. Og siden 2000 så har vi vel tatt imot 10 millioner flasker gjennom disse maskinene. Bærekraft jo veldig viktig for oss. Det viktig for Jakobs, det viktig for Norgesgruppen som våre eiere. Så I stedet for at disse 10 millioner flaskene skulle havnet I naturen eller I sjøen eller noen andre steder, så det jo fantastisk at vi tar del I resirkuleringen og tar vare på naturen og fremtiden for neste generasjon. Det skal ikke finnes avfall mer. Alt skal kunne resirkuleres. Og vi har kompetansen, teknologien, markedspersonene og kundene som kan virkelig hjelpe oss til å gjøre en forskjell.